velge to veier her nå, fortsette på rus, eller gå inn til de her som har dødd av covid alene. Jeg synes det et helt jævlig aspekt å tenke på. Sånne der eldre som ikke har fått lov til å få besøk av familien sin, fordi, for hva? Ja. For at noen skal smitte, dø av korona. Altså, det er, altså hadde jeg vært i en av situasjonene for 2020, jeg tror jeg hadde bært en ganske nag, noen bitterhet. Jeg vet ikke helt hvilke lover jeg hadde. Jeg hadde garantert brutt de lovene som hadde vært å bryte for å få en verdig setting på det. Ja, ja nei, helt klart. Ja, det var litt av en segway da, men ja, nei, jeg er helt... La oss holde oss unna døden, det var litt tidlig. Vi kan ta døden om 2,5 timer. Ja, men jeg helt enig i det. Jeg synes at det ja, egentlig ganske hårreisende. Og så har det jo kommet mye forskjellige data og mye ting, og jeg hørte jo hele den episoden med for eksempel Mette Kallager og sånt, som jeg synes var veldig fin, og det er jo enkelte andre i Norge som har snakket mye om tiltakene. Og jeg personlig, og da, jeg er jo ikke så veldig fan av tiltakene, og det er jo utrolig delte meninger om dette her. Men det der ideen om at da liksom bestefaren eller oldefaren eller liksom hvem som helst i familien din da skal ligge på et rom alene og dø, og du får ikke komme dit. Altså, de skal dø, altså, ja, det er helt utrolig å tenke på. Jeg synes det er skikkelig trist, og altså, sånn, ja, er det i det hele tatt lov? Ja, det finner man sikkert liksom anledning til å si, men jeg synes at det strider imot alt av liksom instinkt og natur og empati og på en måte en sånn vurdering om hva er det som er viktig her. Da. Om liksom, hvis jeg da skulle liksom, teoretisk sett, da, nå har jeg ikke oldeforeldre igjen, da, men hvis jeg da skulle besøkt en døende oldeforelder for siste gang på sykehus, og så får jeg ikke lov fordi jeg kan bli smittet og er på en måte i min beste alder og har tilnærmet like null risiko for å dø vaksinert eller ei, ikke sant? Det også. Ja. Ja, det er helt sinnssykt, tenkte jeg. Altså, du har levd 80 år og tatt farvel med sikkert x antall familiemedlemmer i hele ditt liv. Og slekter da på 100 000-vis av år, millioner av år med arve. Med arvinger som har gjort det samme da, på et eller annet nivå. Og så kommer liksom til herrens år 2020-2021, og da skal man for første gang kanskje dø alene. Ja. Fordi, altså, så på en måte, i et, også med tanke på også at dette, ja, vi trenger ikke gå ned i kaninhullet her, altså, men det er sånn, på det man da også visste var et virus som på en måte ikke var så ekstrem som man skal ha det til, da, for å si det pent. Nei, jeg blir litt sånn målløs av det. Fra et filosofisk perspektiv så synes jeg det er veldig rart. Og igjen, det er jo bare min mening, da, men jeg synes det er veldig rart når jeg ser folk forsvare sånne der type ting fra liksom et etisk og moralsk perspektiv. Jeg får det dessverre, for alle som blir sure av å høre det, jeg får det dessverre ikke til å henge på greip. Da. Jeg gjør ikke det, og jeg har liksom gått mange runder, og jeg kjenner mange folk som har helt annet syn på det enn meg, men til syvende og sist, bare sånn, hvis jeg hadde kjent noen, altså, hvis samboeren min, eller barn, eller altså, hva enn som helst, da. Ja. Hadde brutt meg inn på det sykehuset. Ja, ja, liksom. Det jeg tenkte, spilte ut det scenariet da, altså, hvis jeg da, ja, resten bryter deg fysisk inn, ja, og kommer inn dit, og er da allerede på en måte, skal vi si, contaminated. Altså, hva skal noen gjøre? Altså, skal politiet, skal personalet, skal vekter, altså, skal noen dra deg ut, eller så på en måte... Så, altså, jeg gjetter meg for at det fint kunne skjedd, ja, i hvert fall i de her landene som måte, du ser det mest ekstreme. Altså, Australia har jeg ikke tenkt på det engang. Der hadde du jo faen meg blitt denga, altså, hvis du hadde gått i på... Ja, ja. Altså,